Praksis er en viktig del av førskolelærerutdanningen. Og allerede et par veker inn i studiet er de nye studentene ute i sin første praksis. Tre studenter ved natur- og friluftslinjer til HSH Stord hadde praksis på Villvettene friluftsbarnehage. Med en friluftsbarnehage, og da vil jeg si at vi legger vekt på å bruke naturen som pedagogisk læringsarena, som er ute hver eneste dag, uansett vær, og prøver på en måte å ta gjøre læringen vår ute. Hvorfor valgte du å gå på dette studiet? Like natur og friluftsliv, så for hovedsakelig at det var natur og friluftsliv. Og så er jeg jo kjekt frem med unge. Hvordan har den første praksisen vært? Nei, det har vært interessant. Litt sånn, ja, det er litt ukjent og sånn, så vet du ikke helt hva du gjør, altså, hvordan grenser du skal sette. Sånn, men veldig artig, og veldig fine områder, ja. De har her. Hvorfor valgte du dine linjer? Nei, først og fremst fordi jeg er glad i barn, og har lyst til å jobbe sammen med barn. Og når det var i tillegg som natur og friluftsliv, som jeg er så glad i, så det er bare perfect match. Hvordan har dine dagen vært? Det har vært veldig bra. Litt uvant da. Vi er ute hele tiden, uansett regn, uansett. Så jeg er glad jeg tok på meg regntøy og alt. Skikkelig sko. Her skal vi gå! Ha det! Og god jul!